Velkommen så mye tilbake til en ny YouTube-video her på vår kanal. Denne videoen her er i samarbeid med Junkyard, og i dag så skal vi lage en liten Junkyard lookbook for dere. Selv om vi er der for oss, men vi har prøvd å løse det her på en så bra måte som mulig. Vi har også en rabattkode til dere, som er jentetips20. Jeg skriver det på skjermen her, og den gir deg 20% rabatt på alle kjøp over 500 kroner. Og gjelder ikke salgsvarer. Og hvis dere liker noen av plaggene vi har på oss i videoen her, så kommer vi til å linke dem under i beskrivelsen. Husk å abonnere på kanalen vår og å like videoen, og så er det bare å sette i gang. YouTube-videoen her. Jeg håper du likte lookbooken vår, og som vi sa tidligere så har vi linker i beskrivelsen hvor dere finner alle plaggene som er fra Junkyard. Hvis det er noe annet dere lurer på hvor det er fra, så er det bare å kommentere under, så skal vi svare på det. Husk rabattkoden vår, jentetips20, som gir deg 20% rabatt på kjøpet ditt på Junkyard. Vi ses i hvert fall i neste YouTube-video. Ha det!